Da skal, håper jeg at lyden er med, for jeg greide å rote vekk lyden på tredje og siste forelesningen i går. Så derfor så skal jeg repetere hovedessensen i den tredje og siste forelesningen fra i går. Denne gangen med lyd, forhåpentligvis. Og det tror jeg er også ganske sunt, for den oversikten her er bra. Og jeg har kommet på en god idé til kanskje en oppgave vi kan ha i øving 1. Og i den sammenheng så kan det her være lurt. Før vi gjør det, så vil jeg bare ha et par sånne orienteringsting. På første siden, på himmelde X, og helt nederst til høyre, jeg vet ikke om dere ser dette, men helt nederst til høyre, så er noe som heter siste kunngjøringer. Og nederst til høyre, siste kunngjøringer, det er nesten som driftsmeldinger. Så her skrev vi ut da, i går, at det er ingen lyd på den tredje og siste, men løsningen er at vi repeterer hovedelementer i dagens forelesning. Så dette her blir repetisjon fra i går, fordi at vi mistet lyden der nå. Men hvis det er ting dere lurer på, når det gjelder driftsmeldinger, så ta en kikk nederst til høyre på første sida, for der står alle driftsmeldinger, der legger vi ut sånne ting. I tillegg til det så bruker jeg ofte å promotere det på Facebook-siden vår. Kan vi se om jeg ser litt opp. Her forklarte jeg da om kunngjøringene som er nederst til høyre. Og så sa jeg at dessverre så mistet vi lyden, og så sender jeg en link da til den kunngjøringen, slik at dere ser litt mer om det. Så en annen ting jeg også tenkte jeg skulle si til dere, og det er, dere kan gjerne like panorama på Facebook. For da ser jeg at, nei, det er høyskoleavisen vår, for da ser vi da at en del ting blir lagt ut, og her er to nye ting som blir lagt ut nå ganske nylig, om aksje-NN, og også den her om nyttårsbanketten. Slik at det å like panorama på Facebook, da følger dere med hva som skjer. Så litt tilbake til søk 200. Jeg tror det er mange som har søk 200, og her ser du de 10 siste videoene som er lagt ut. Og på søk 200 så er det lagt ut nå 10 kortvideoer, i tillegg til den der promovideoen her nederst til høyre. Så hvis du går på videoer og velger kortvideo, for det må vi gjøre. Vi er nødt til å velge spesifikt kortvideo, ikke sikkert dere så dette, la meg forstørre det litt opp. Her ser vi forelesninger. Og det er forelesninger fra i fjor. Jeg skal prøve å få tak i en sånn årsmeny-knapp der nå. Det skal jeg prøve å fikse i løpet av kvelden. Men her ser vi type kortvideo, løsningsvideo, informasjonsvideo. Og går vi på kortvideo, da får vi en liste over kortvideoene i søk 200. Og jeg tror det er mange av dere som har det. Og bare trykker vi her, så får vi en vanlig video. Og de er ganske bra, det er sånne små kortvideoer på 5, 10, maks 15 minutter. Greit, det var det. Og så er det en annen ting som jeg tror dere vet, men jeg nevner det likevel. Det er at hvis du går på første siden og på mat 100, og på videoer, så har vi en årsmeny her nå. Og vi kan gå da på 2013, det var det første året vi hadde statistikk, så vi har faktisk 2 år med forelesninger som vi kan se på. Og her er første året 2013, komplett samling. Og første forelesninger jeg hadde, det var 1. januar i 2013. Så om 2 dager så har vi 2-årsjubileum. Så vi bare ser på den første forelesningen her, hvor mange som har sett den. Det er faktisk 1683 som har sett den første forelesningen. Så det er en del. Men nå er det ikke 2013 som tell, nå er det 2015 som tell, så da holder vi oss til det. Greit. Så tilbake til dagens tema. Vi kommer nå til å repetere veldig kort det vi gjorde i går. Det vi gjorde i går var å ta en oversikt over kapittel 1. Og oversikten over kapittel 1, det var 3 viktige størrelser. Vi så på lokaliseringsmål, og det er flere forskjellige måter å spesifisere
lokasjon og spesifisere sentrum på, blant annet median, gjennomsnitt og typetall. Det er det som også man kan si som en fordeling, eller antall observasjoner, er også spredningsmål, altså hvor mye spredning er det. Og en observasjon kan være det å observere høyden deres, sånn som vi diskuterte. Og i forbindelse med spredningsmål, så hadde vi flere størrelser som beskriver spredning. Det var varians og standardavvik, som er de to mest vanlige, men det var også en del andre ting, som vi skriver prikk, prikk her. Og husker dere det i hodet? Kan dere gi et eksempel på kanskje en eller to til? Spredningsmål, variant, standardavvik. Ja. Kvartilavvik, ja, det stemmer. Kvartilavvik, det var det ene. Og så var det modalprosent, ja, bra. Da har vi fire, og så tror jeg det var en femte av. Variasjonsbredde, stemmer. Sånn, så, og det er også flere enn det, men da vet vi at det er flere størrelser som kan si noe om hvor mye eller hvor lite spredning, observasjoner eller fordeling har. Det tredje begrepet som vi ikke har sett på enda, men som vi skal se på i dag, er samvariasjon. Og det er hvis to variabler er korrelert til hverandre, altså at den er litt avhengig av hverandre. Og det skal vi se på etterpå. Hvis du er i posten for eksempel i kø, så hvis det er veldig mange foran deg i kø, da er selvfølgelig ventetiden også tilsvarende lang. Hvis det er veldig få folk foran deg i kø, så er ventetiden før du blir ekspedert i posten veldig tilsvarende liten. Altså det er en åpenbar sammenheng mellom antall personer foran deg i kø og forventet ekspedisjonstid før du når frem til skranka. Og sånn samvariasjon som det der, mellom to stokastiske variabler, det beskrives av en størrelse som vi skal definere nå etterpå, kovarians. Og det er sammenheng, for eksempel, mellom to observasjoner, x og y. Så det er tre hovedting vi lærer i hele kapittel 1, og da har vi nesten, litt forenklet sagt da, summert opp hele kapittel 1. Vi har tatt romskipet ut i verdensrommet og sett ned på jorda og fått totale verdensbildet uten at vi liksom har gått inn på alle detaljer. Men litt detaljer har jeg lyst til å gå inn på før vi går videre til kovarians, og det er det her. Dette er definisjonen av varians. Og da ser vi at vi deler på antall observasjoner, og så summerer vi den, det tegnet der betyr sigma. Og da summerer vi i for indeks som starter på 1 og slutter på n antall observasjoner. Hvis det er 100 stykker her og vi måler høyden deres, så har vi altså 100 målinger, altså 100 observasjoner. Så dette er en sum som kalles sigma. Skal vi se om vi greier å skrive det inn her, det blir litt trangt her. Sigma, det er en gresk bokstav, og det er den der, det er sigma. Og så tar vi hver enkelt måling og trekker fra gjennomsnittet. Og det her er x-bar, og det er gjennomsnittet. Så hvis vi går på side 37 nå, så kan dere skrive inn dette på den formelen der på side 37. For den ser sånn ut. Og x-bar her, det er gjennomsnittet. Og det definerte vi forrige gang. Det er kanskje en av de få størrelsene som vi kjenner til fra før x-bar. Der de skal bare ta litt noen bilder og sånne ting. Vi kan bare late som vi ikke ser dem. Skal bare ta noen bilder og sånne ting. Vi kan avsløre det. Vi er på video allerede, så dere blir kanskje med. Ok, så dette her er variansen. Og da ser du at, la oss se litt på notasjonen her nå. For det å stirre ligningene i senk, det sier oss veldig mye om hva ligningene beskriver og hva ligningene sier. Og da spør jeg dere her, subscoren her x. Hva tror dere, hvorfor har vi valgt det? Jo, vi har valgt det fordi at her er x-observasjonene, som for eksempel kan være høyden deres.
La oss si at vi bestemmer oss for at x høyden, og vi skal finne ut hvor mye varians og variasjon det på høyden mellom dere. Y-en her, det kan være noe annet. Det kan for eksempel være alder. Og da kan vi finne spredninger i alder, variasjon på alder blant dere i klassen. Så da vil SY være variansen av Y-observasjonene, alder, og SX vil være variasjonen av X-observasjoner, høyde. Så den subskripten her, X, den henspiller til hvilken type observasjoner, X-en eller Y-en, vi beregner variansen av. Det det ene. Det andre legg merke til at det her opphøyd i andre. Det betyr at når vi for eksempel skal regne ut, husk den skoleklassen vi så på, når vi for eksempel skal regne ut gjennomsnittsvekta til disse 12 skoleelevene, så fant vi det at standardavviket til den her, fant vi i går, at det var 30 kilo i andre. Men kilo i andre, det har jo en veldig rar benemning. Altså, hva det betyr i kilo i andre? Når man viser kvadratrota på begge sider, så finner jeg at standardavviket kvadratrota av det her, som 5,5 kilo. Og det har vi et forhold til. La oss oppsummere det her ved å gå tilbake igjen på side 37 og skrive følgende. Det er så mye dårlig plass her til å skrive her nå. Det som står da SX i andre. Vi kan faktisk da gå hit nå på den nederste ligningen der. SX lik kvadratrota av SX i andre. Da foreslår jeg at dere skriver her nå på side 37. Denne er vanskelig å tolke, fordi at det kilo i andre, kan du si. Mens denne er lett å tolke. Denne er vanskelig å tolke. Og det er derfor vi skjøter inn her, under det tredje punktet, i oversikten i kapittel 1, at det en sammenheng mellom to størrelsene her, varians og standardavvik, og standardavviket, det bare per definisjon variansen, kvadratrota av variansen. Med andre ord, hvis vi vil, så kan vi også her skrive at den her lett å tolke, altså standardavviket, mens denne her, det som står inni kvadratrota, som kilo i andre om du vil, for eksempel, vanskelig å tolke. Da har vi oppsummert kapittel 1. Men det vi trenger å gjøre nå, det faktisk å se videre på denne størrelsen, kovarians. Så la oss se på det sammen og slå opp på side 47 i kompendiet. Så hvis vi slår opp på side 47 i kompendiet, så skal vi se litt på statistiske mål og to variabler, altså empirisk kovarians. En, tre, statistiske mål, side 47. Og da starter vi med å definere kovarians, og det litt teknisk igjen, for da blir det sånn at vi definerer det av den typen her med en matematisk ligning, som veldig kryptisk med
med greske bokstaver. Og så vil vi i neste omgang tolke og forstå hva det betyr i virkeligheten dette her. Så det blir litt matematisk først, og så skal vi relatere det til virkeligheten i neste omgang. Så la meg starte med det tekniske. Nemlig at det som står her, la meg forstørre litt opp, at hvis vi har observasjoner, men da har vi to sett med observasjoner. Vi har både en hel gjeng med x-observasjoner og y-observasjoner. For eksempel alder og høyde. Og når vi har det, så vil kovariansen, altså kovarians, være definert ved s, x, y er lik en del på n minus 1 gange summe i til, fra i lik 1 til n av dette her. Dette er empirisk kovariant. Det er en teknisk definisjon, og vi skal snart relatere det til virkeligheten. På akkurat samme måte som vi her sa da at dette her er en teknisk definisjon av varians, og så relaterer vi det til virkeligheten etterpå. Jo, det er et mål på spredning, hvor mye spredning det er på høyden deres, eller hvor mye spredning det er på alderen deres. Da har vi tolket og forstått hva det her betyr i det virkelige livet. Nøyaktig det samme skal vi gjøre her nå. Hva betyr dette her i det virkelige livet? Og det skal vi se på nå i et eksempel. Og det beste er å gå til et eksempel, for det blir så mye teori, så la oss se på side 48 i kompendiet. På side 48, og da tar vi et konkret eksempel så ikke det her blir fryktelig teoretisk. Og da står det her. Et transportfirma har et varemottak for vogntog med spesialgods. Det tar svært lang tid å laste et vogntog av denne typen, ja, og transportfirmaet gjør derfor en måling per dag i en periode på 10 dager. Kan vi se, da trenger litt mer tavleplass. Og da ser vi da at det er to typer stokastiske variabler. Det er antall vogntog i kø, og så er det antall timer du må vente før det blir ekspedert og tømt lasten. Så det betyr, da har vi to stokastiske variabler, og vi skal nå finne ut, er det noe sammenheng mellom antall vogntog foran deg i kø, og hvor lang tid det tar før du blir ekspedert og tømt lastet på vogntoget. Og det skjønner vi jo at svaret er selvfølgelig ja, men grunnen til at vi tar det eksempelet her, at det stemmer med intuisjon, og vi kan si noe mer presist i hvor stor grad, eller hvor liten grad, er det sammenheng mellom antall tog og ventetid. Nå kan vi si noe kvantitativt, kvalitativt om det. Vi kan si noe mer spesifikt og være litt mer presis. Og for å gjøre det, så må vi ha definert noen størrelser, og må bruke noen statistiske størrelser som beskriver det, og det er her kovarians kommer inn i bildet. Og da ser vi her, det jeg har lyst til å gjøre da, det er å skrive opp det som er viktig her, men jeg har ikke lyst til å skrive opp hele oppgaven. For husk det vi gjorde i matta, det er å reprodusere hele oppgaven før vi faktisk begynner å løse, og det er ikke hva vits. Men det som er vits, det er å kanskje skrive ned det viktigste, og det viktigste her er å skjønne hva variablene er, eller observasjonene er. Det er en av de ytterst få tingene jeg har lyst til vi skal spandere og skrive, på oss å skrive, før vi begynner faktisk å løse oppgaven. Så x er lik antall vogntog. Vi bruker hashtegnet der som antall da. Det er litt for å prøve kortnotasjon. Det er ikke bare på Twitter at hashtag forekommer. Antallen vogntog foran i kø. Og y er lik antall timer ventetid.
Og nå har jeg lyst å begynne å løse oppgaven, som består I å finne ut om det noe sammenheng mellom x og y-verdier. Og da ser vi det at hvis vi bare tar styrmetoden her. To vogntog foran I kø. Skal vi se, da forstørre litt. To vogntog foran I kø, venter tre timer. 12 vogntog foran I kø, venter 11. Ett vogntog foran I kø, venter en time. 27 vogntog foran I kø, venter 31 timer. Altså godt over et døgn. Og allerede nå så skjønner vi at store x-er hører sammen med store y-er. Og omvendt. Er x-en liten, så y-en liten. Og det det korrelasjonen et mål på, om store x-er og store y-er hører sammen, eller omvendt. Så hvis vi tar og plotter den der, her ser vi vogntoga står I kø. Hvis vi tar og plotter den der, så ser den sånn ut på side 49. Der har vi en grafisk fremstilling. Og allerede nå så skjønner vi at det en sammenheng mellom x og y, og vi ser her at ja, når x-en liten, så y-en liten, men når x-en stor, så også y-en stor. Og hvis vi trekker det her nesten ett steg videre, så ser vi også det at det ikke så langt fra I rett linje. Hvis dere har en lineal eller en blyant, og så legger dere bare en blyant midt på her, så ser dere at det ikke så fryktelig langt unna en rett linje. Så det vi faktisk skal komme fram til ganske snart, det at den størrelsen her, eller storebroren den størrelsen der, sier noe om sammenhengen mellom x og y. Det sier noe om små og store x og y hører sammen, eller omvendt. Så det vi gjør nå, nå tar vi bare å regne ut den størrelsen her, og se hva den størrelsen her blir I vårt tilfelle, og så prøver vi å forstå det. Ok. Jeg vet ikke om vi skal kalle det oppgave A, men vi vil si oppgave A, regn ut kovariansen SXY. Regn ut kovariansen SXY. Og så oppgave B, tolk. Lager vi en liten oppgave her, og så lager vi løsning her. Ok, la oss se på den her. Bare en liten digresjon først. Ser dere at det står XY her? Noen som kan forklare til meg, rekke opp en hand, for hvorfor vi har valgt notasjonen XY her nå. Hvorfor det hensiktsmessig? For her hadde vi jo, ja nå har jeg visket det ut da. Men variansen var jo bare X. Eller bare Y. Så hvorfor har vi XY her? Noen som kan tenke seg hvorfor? Hva motivasjonen for å ha x, y her nå? Hvis vi ser på høyre siden her, så ser vi at her vi har noe med x-observasjonene å gjøre, som antall vogntog foran I kø. Det inngår I korrelasjon. Men også y-observasjonene, som har noe med antall vogntog foran I kø, inngår også her. Med andre ord, I motsetning til variansen, der bare den ene eller den andre observasjonen gikk inn, så inngår her begge, både X og Y-observasjonene. Og siden dette har noe både med X og Y å gjøre, så indikerer vi det også på venstre siden med å skrive X og Y her. Som dere kanskje husker fra matta, men I gjentallet, siden ikke alle hadde matte, det at hvis vi har en størrelse x da, her nå, så det ofte at det som står nede her navn. Så som regel så det sånn, ikke alltid, men som regel.
så er det sånn at det som står nede her er bare navn eller notasjon, sånn som her. Bare for vi skal huske på at A har både med X og Y å gjøre. Men det som her, at her oppe er eksponenten, altså oppe det andre, oppe det tredje, oppe det fjerde. Så her betyr det noe matematisk. For eksempel X oppe det andre. Men så her er det bare navn. Som regel så følger vi den notasjonen. Og dette her er bare en navn. Og her står det egentlig oppe i første om du vil da. Men det gidder vi ikke, ene gidder vi ikke å skrive. Så det første vi trenger her nå for å regne ut enda, så må vi først regne ut snittet, og så regner vi ut enda. Slik at vi kan ikke gå rett på sak her. Vi er nødt å regne ut x'en først. Altså x bar, som er gjennomsnittet av antall vogntog foran i kø, og det er jo per definisjon. 1 over n, jeg har lyst til at dere skal huske det i hodet. Jeg har lyst til å huske formelen for gjennomsnitt i hodet. Opp med hånd. 1 over n. Sigma, ja. Starter på, indeksen starter på. 1, ja, opp til. Ja. Og hva skal stå her? Den er enda enklere som så. Bare observasjonene sånn. Du summerer bare alle antall vogntog og deler på antall observasjoner. Altså om vi skal ha gjennomsnittshøyden deres, hva gjør da? Jo, vi bare summerer alle høydene og deler på antallet. Og så setter jeg det inn her. Og da må jeg bruke tabellen. La oss se på den der. Da ser vi at den første x'en er altså 1 over n. Hva er n her da? Det er antall vogntog. Hva er det? Det var 10. 10 dager med observasjon har vi. Og det ene da er 2 pluss 12 pluss og så helt bort til 2 som er den siste. Satt inn det her i kalkis, og får 9,2. Så regner jeg ut snittet for y, som er 1 over n, summe i til 1 av n, yi, er lik 1 over 10, og der starter jeg på 3 pluss 11 pluss 3 pluss prikk, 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 og helt til siste er 2. Så regner jeg ut det her, og satt inn i kalkis, og får 9,4. Det jeg kanskje burde skrive her er timer. Så det kan dere gjøre hvis dere vil, og skrive på side 49 i kompendiet, helt nederst på side 49. Hvis dere vil der, så kan dere skrive, det står jo her da, ventetid i timer. Hva betyr det her? Hva er tolkningen av 9,4? Hva er 9,4? Ja, det er gjennomsnittlig ventetid, dette her. Men det betyr ikke det at ventetiden faktisk er 9,4 timer. Men gjennomsnittet er det 9,4 timer. Og det her, hva betyr dette i det virkelige liv? 9,2, hva er 9,2? At det gjennomsnittet står 9,2 vogntog foran det. Ja. Det er 9,2 vogntog som står foran det i snitt. Og da legg merke til en liten ting. Altså, når vi snakker om antall vogntog, så er det jo bare heltall. Enten så er det 0 vogntog, 1 vogntog som står foran det. Det er liksom ikke et halvt vogntog som står foran det. Men likevel så gir det mening å snakke om 9,2. Så hvis vi sier litt tullete da, at 1,5 vogntog, det er et ulovlig verdi, det går ikke an at et halvt vogntog står foran det. Enten så står vogntog der, eller så gjør det ikke. Så vi kan si at lovlige verdier i den diskrete sammenheng her, er 0, 1, 2, 3, 4, altså bare helt tall. Men vi ser da at det er fortsatt mulig
at et gjennomsnitt har en ulovlig verdi. Det er fortsatt mening. Så den her kan være hva som helst. Bare en liten digresjon. Er noen som husker hva slags mulige verdier en varians kan ha? Er noen som husker det i hodet fra i går? Mulige verdier, numeriske verdier. Kun positive, ja. Eller null, da, kan det være. Men det er helt rett. En spredning kan bare være positiv. Det var en liten digresjon. Men nå kan vi sette inn her, for nå er den her x-en der er 9,2, og den y-en der, den er 9,4. Og nå kan vi sette inn kovarians sxy er lik 1 over n minus 1. Husk, skriv opp formelen først, ikke rett på tall. Summe i lik 1 til n av xi minus x bar yi minus y bar. Og da kan vi begynne å sette inn 1 over 10 minus 1 ganger. Og så ser vi på den første. Den første verdien her, det er når i-en lik 1, da blir det x1. Og hva er numeriske verdien av x1? 2. Ja, det er 2. Minus x-bar, og hva er x-bar? X-bar er 9,2, ja. Og det skal ganges med y1, og hva er y1? 3, ja. Minus y-bar, og hva er y-bar? 9,4, ja. Og så gjør vi det her helt bort til den siste verdien. Hva har jeg ikke tenkt å gjøre? Og så setter vi inn i kalkis. Og da får vi 90,8. Er det noen som har en kommentar på det der? 90,8, hva det betyr? Er det et stort eller lite tall? Ja, vi ser at det er positivt, da. Det er det første vi ser. Det er positivt, og det er ikke null, men det er 90,8. Men 90,8, er det et stort eller lite tall? Eller greier vi ikke å si det? Eller er det vanskelig å si? Det er vanskelig å si, ja. For det at hvis vi skal si om et tall er lite eller stort, så må vi relatere det til noe. Altså, er 90,8, er det stort eller lite i forhold til hva? Og det er derfor at den der her, kovariansen, er fortsatt vanskelig å tolke. Men kovariansen har en storebror som heter korrelasjonskoeffisienten, som vi snart skal definere. Og den har en veldig god tolkning. Ser dere analogien i det her, og det vi dessverre greide å viske ut her? Sx. Sx i andre var vanskelig å tolke.
mens storebroren, eller hva jeg skal kalle det, var lett å tolke. Så det vi skal gjøre, nå skal vi ta og gå inn i kompendiet, for jeg tror ikke det står der, og så skal vi finne definisjonen av kovarians, og så skriver vi nøyaktig det samme der, på denne, pil, vanskelig å tolke. Pil, og det på side 47 i kompendiet, side 47, kan alle slå opp der på ligningen 1.42, og så skriver jeg pil, vanskelig å tolke. Vanskelig å tolke. Og derfor så definerer vi oss den store broren, og da må jeg dessverre viske litt igjen. Og bare ta det her. Hvis viskingen gikk litt fort, så har vi det heldigvis på video. Nå har vi definert kovarians, men nå det er bare en størrelse som er vanskelig å tolke, så da definerer vi storebroren, som er lett å tolke. Og storebroren heter korrelasjonskoeffisienten, og den står på side 51. Def her nå, side 51, KF, og det er side 51 i kompendiet, kan vi slå opp. Når vi har to sett av observasjoner, et sett med x-observasjoner, for eksempel høyde, og et sett med y-observasjoner, for eksempel vekt, eller vogntog og ventetid, så er rxy definert ved s. xy delt på sx gange sy. Og hvis dere vil, så kan vi skrive def her nå, av og til så gjør jeg det, for å understreke at dette er en definisjon. Med korrelasjonskoeffisient, så mener vi per definisjon rxy, som er definert ved denne ligningen. Hva skal stå inn i denne snakkebobla her? Jeg tror det var rett. Lett eller vanskelig? Lett, ja. Bra. Lett å tolke. Og så en liten kommentar til, som også ikke står i kompendiet, men vi har heldigvis litt luft her, så vi kan skrive rett ned herfor. Jeg adresserte spørsmålet, RXY, som var 90,8, det står så vidt her. Er det stort eller lite, spurte jeg. Og så spurte jeg, stort eller lite i forhold til hva? Og hva er det? SXY som 90,8 skal sammenlignes med. Opp med han. Hva er det SXY sammenlignes med? Standardavvik, ja. Det er helt riktig. Så SXY, om det er stort eller lite, hva er det vi må sammenligne med da? Jo, de tilhørende standardavvika SX og SY. Så om dette er stort eller lite, det er avhengig av om hvilke verdier SX og SY har. Så det vi kan skrive her,
at når vi tar den ene og deler på disse to her, for denne inneholder både x og y, og her har vi x og her har vi en y, så da ser vi at det er på en måte litt symmetri. Og da har vi skrevet en kommentar her som vi bare tar i hodet nå for å forstå dette her. Kan dere tenke dere hva som er fornuftig? Kovariansen er stor eller liten sammenlignet med de tilhørende standardavvikene. Noe sånt. La oss skrive en sånn pil dit. Og som sagt, dere har litt plass under her, så jeg tror det skal gå bra på side 51. Kovarians SXY må sammenlignes med skråstrek er stor eller liten i forhold til skråstrek er stor liten i forhold til de tilhørende standardavvikene. De tilhørende STD av vikene SX og SY. Kovariansen SXY må sammenlignes med slash er stor eller liten i forhold til de tilhørende standardavvika SX og SY. Kovariansen SXY må sammenlignes med slash er stor eller liten i forhold til de tilhørende standardavvikene SX og SY. Hvis dere vil, hvis ikke det her blir overfylt av notater nå da. Det kan hende det blir, så dere trenger ikke skrive hvis dere ikke vil. Den der isolert sett er vanskelig å tolke. SXY som vi skrev i stad, så da er det skrevet en gang til da, er vanskelig å tolke. Vanskelig å tolke. Mens denne karen her, grønt da, det var kanskje bra. Altså når vi har delet på det som er naturlig å sammenligne med, er lett å tolke. Legg merke til litt fellesnevneren her nå. Det er da at før vi får en størrelse som er lett å tolke, så må vi definere oss en størrelse som er vanskelig å tolke. Sånn er det ikke alltid da, men vi ser liksom tendensene her. Så ofte kan vi spørre, hva er vitsen med å definere en størrelse som vi ikke forstår hva betyr? Vi må ofte gå noen omveier og redefinere noen størrelser før vi kommer til det vi faktisk vil. Ok, da tar vi oss en pause.